Musikk for meg er vel noe som er uforanderlig. Uansett om resten av verden stresser eller om det skjer mye i livet ditt, så kan du alltid komme tilbake til musikken. Den står på en måte i ro. Den jobben jeg har som landsdelsmusiker gir meg muligheten til bare å fokusere på musikken. Jeg trenger ikke bruke så mye krefter på alt det andre som er rundt. Alle konserter er ulike. Men det ideelle er når du føler at du er helt i flyten. Du kan leve deg helt inn i det du spiller. Og samtidig føler du en sterk kontakt med lytteren i salen.